comme temporaire, non? Non. I'm a man of God. Vilket skin? Ey. Ah, jeg hadde litt lyst til å bruke dette, men jeg tar på... Nei, men du, jeg tror jeg fikk hatten. Eller hjelmen. Jeg skal se. Ja, jeg fikk hjelmen, Lucky. Ok, hvilken du skal ha på? Toen? Ja, toen. Selvfølgelig toen. Hvor mange til kunne ha delay har du på streamen din? Vet ikke. Fem? Kammer. Sånn cirka. Skal vi ha de som vil kan streamsnappe oss? Ja, hvis det kommer noen på streamen da. Akkurat nå. Ok, jeg skriver stream snipe Uros Arena. Ja, men det er ikke noe som er Division 7 utenom sånt, da. De som... Men vi spiller en arena først uansett. De som vil kan se på YouTube-en. Og stream snipe. Tobi. Og stream... Hvilken pickaxe? Oh, damn, Tobi. Har du icebreaker? Jep. Ok, da ser vi den. Men hva tid du skal begynne å... streame? Ja. Nei, jeg har begynt å streame. Det er jo to innpå allerede. Sikkert Anders. Anders? Ja, tenk du bor i Bergen, og... foreldrene dine kaller deg for Anders, og så kommer du automatisk til Oslo, og så bare kaller de deg Anders, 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 har det bra, I got friends, finally. Anders, hallo. Please stream snipe us, dere som ser på. Vi tar en arena først, og så... er det bare til å begynne å streamsnipe. Finn dere en duo-partner. Det er sånn 5-6 sekunder delay eller et eller annet sånt. Og så er det bare til streamsnipe oss. Vi tar en arena først da. Yep. Yes, we are doing it! Hva er så mye? Anders, det er du. Ok, Jon Helge, du skal prøve. Men ikke prøv i arena, for nå bare tar meg en runde. Ja. Martin vil streame sånn. Kjør på. By the way, dere som ser på det er sånn 5-6 sekunder delay eller noe annet. Bare skriver du det, Lucky? Ok, jeg kan gjøre det. Ja, Danny. B, T, W, D, E, 5-6 sekunder etter. Jeg bare... Sånn, de på streamen kan ikke høre meg. Nei, så egentlig så burde man gå på spillkjøret hvis de skal høre oss. Ok, jeg skal bare si noe til streamen kjapt, så går han på spillkjøret. Så går han på gruppekjøret etterpå. Ja, vent, jeg må bare lande først. Hallo! By the way, folkens, det er sånn, vi skal spille Daily Duos Cup i dag, så dere har også lov til å... hvis dere har bugget igjen, så har dere også lov til å stream snipe oss der, hvis dere vil.
Nice. Kan man ju göra men på äkta Anders, det känns ju. Jag tror säkert att du köper upp dig på streams nu. Och hvis dere har lyst til å streamsnipe oss senere i dag i den turneringen, som Lukas sa, så bare finn dere en du-partner, og så bare, det er bare til streamsnipe, vi bryr oss egentlig ikke. Ikke glem at dere må ha bygget den. Ikke glem at dere må ha bygget den, da. Og så, by the way, da, ja, vi kommer toppe 1600 på fredag, som er ganske cracked. Og så er det sånn 73 millioner folk som spiller det. Ja, sånn 73 millioner, ja, det er helt sykt. Vi gjorde ikke... Vi tenkte at vi gjorde det ille og sånt. Men nei, da, vi gjorde det faktisk ganske bra egentlig, da. Ja. Jeg har to medsrykk. Ja, jeg har... Herregud! De ser ut som de har så jævla store hoder med denne hjelmen her. Ja, I know. Jeg ser ut som en bowlingkula på hovedet. Ball. Ser ut som ballen til Nico. Jeg hadde Eskil lift og kastet ball. Hvem... Hei, Martin! Hei, Martin er på stream. Så må stikke på spillskjøret sånn at de kan høre oss. Sånn er Luki her også, nå kan dere høre han. Yay, Martin! Det er folk nei mist i det. Er det det? Ja. Ok, jeg skal bare lukte her. Oh shit, de er faktisk sykt da. Gjør de? Er det der? Ja. Uff! Blå pump. Jeg trenger ikke. Jeg har C4. En C4 vil du bære an siden du klarer det. Nei, jeg har en big M, bare drikke den. Ja. Han sto bak det taget og bare så. Oh my god, dere så han cracked. Oh my god. Stygge dynamo. Mitro eller mongrel fan? Åja, oh, ja, der har de børsten min. Hadde du børst, ja? Jeg hadde en legendary børst. Herregud! Herregud for et game, da. Sykeste! What do you mean? Fuck ass, helt ærlig. Det Mahmud. Ja, det Martin. Dicks på tur. Skal på tur, sikkert. Skifter du lykke? Men Martin, du må ha en duo-partner da. Jeg gjør deg til party-leader, fordi, ja. Martin er skinn. Alex og Dani er i samme lobby. Nei, men Dani er ute på tur her nå. Han skal ut på tur i hvert fall. Nico. Så kan han bare være svets. Jeg bare... Soccer skin. Nei, jeg hater det skinnet. Red Jade. Nei, vi bare kjører det vi vil. Jeg bruker Dynamo. Du bare, jeg bruker Dynamo, enkelt greit.
Si ifra, Martin, når du er inne på Fortnite. Det er litt delay, da, så... Jeg kan telle hvor mange sekunder delay det er. Ok. It's raining tacos and I know the sea. Talk. Bob. Fem eller seks sekunder. Si et ord. Hallo. 6 sekunder. Er det 6 sekunder? 5 eller 6 sekunder. Ok, boys. 5 eller 6 sekunder delay, så dere må regne litt ut. Dere bør gjøre det når vi sier klar. Når vi sier klar. Så bare dere trykker ready. Så bare dere trykker ready, ja. For da kan vi vente Martin, de 5-6 sekunder. Martin, spil med Jon Helge. Ok, men boys, hvis dere hører meg, og hvis dere er på stream, vi sier klar, og når dere ser det på streamen, sånn, så blir dere ready når vi sier klar, og så siden det er 5-6 sekunder delay, så venter vi. Delay, oi. Bra engelsk, sant? Men er alle inn, eller liksom? Alibaba... Er dere i samme lobby nå, eller? Nei. Martin, du må invitere Jon Helge. Åja, Martin spiller med Nico. Du prøver å invitere Alibaba, Jon Helge. Jeg tar det lonely. Nesten litt lyst til å være han i gruppa. Nei, men jeg ser han er lonely i lobbyen. Martin, skriv i kommentarfeltet hvis du er klar. Nei, men jeg venter, Martin. Ok, da kan dere bli klar. Gradin. Der. Vi er så flinke til å regne ut sånn. Martin, Nico, ikke spør. Vi bare venter. Ja, jeg håper dere er ready. Jeg feis. Veldig kraftig. 4 timer til deilig cup, Luki. Snart 3. Er dere på vei inn, Martin, i en runde? Jesus. Okay. Jeg er loading screen enda. Jeg er ikke. Hvor mange er det i runden deres, Martin? Jeg tror det er mest i samme. Vi har 100 peoples. Hvor kom bussen dere sier fra? Hvor kom bussen dere sier fra, Martin? Svett, ja, vi kom ikke sammen.
Har jeg skrevet i sweaty? Ja. Hvilken sida? Eiland er denne. Ok. Ok, jeg har shotgun. What? Om det er stream snipers, er bare den kidda gikk direkte. Og den er kidna tech! Det er det jeg sier, pump hit er bare 29 i hovedet. Gjør han? Det er teit. Tornado. Hiv de opp der. Joi. Best tornado. Ja. Kortet mitt er ute i skinnet. Sprayer med SMG-tobi, sant? Det ligger du. Han er low. Yes! Nå går du revive til meg! Nå går du revive til meg! Jeg tar med en pump til deg. Ja, der ble jeg eid! Av meg! Bumpe snur. Jeg har en launch. Bare stikk og reboot, Tobi, for jeg tror det er folk der, og jeg tror ikke du vil dø av de folkene der. Jeg prøver å presse ut en fis! Jeg har allerede gjort mange. Dropper du mini? Hallo? Oh! I got you. Nei, ikke. Skal vi beile? Vi launcher opp på de bak de. Å, wow. Wow. Her, sånn. Å, suck in. Oi! Å, du ble lazy, ja. Det ble han også, tracken! Jeg laser av en pistol. Jeg elsker gamet vårt. Det er som er fatt. Jeg har heller ikke så veldig mye mat. Crack! Knock on! Herregud, Lukas! De der kids som ble eid. På tisten sin. Av alle ting. Du, jeg liker pistoler, ass. Jeg liker... Du må sikkert til Kås igjen, kom. Ja, men du er en gang med. Ja, men jeg sparer det, for vi kan sikkert til Kås igjen. Men du, jeg vet hvor det ligger minis. Yes! Lilla pistol, let's go! Jeg vet hvor det ligger minis. Jeg skal hente deg. Kom her, da. Ja, men du, jeg bare bruker den medkitten her. Ja, jeg også. Jeg fant et medkit. Se på den soloppgangen! Å, nødoppgang. Nei, du, jeg skal prøve ingenting sånn aim-greier, du vet ikke hva jeg mener. Åja, sånn rundt... Ja, jeg skal prøve ingen av de. Du, folk som ser på streamen, de tenker sånn, holy shit, hvor bra aim de har! Og så kommer vi, må ha noe som heter hacks. Og det er min hit av deg. Du skulle sett mitt perspektiv av hvordan jeg drepte han, duden. Du, jeg har to min hit til deg, siden jeg har en biggie. Så jeg make sure. Ok. For da får du 50, jeg får 75. Ja. Men stik til det agency da. Ja. Det er agency. Du må stikke her til henchmen som er med heavy sniperen. Oh wow, jeg glemte jo helt launchen. Jo. I totally forgot about the launch pad. Er dere død, Martin? Hallo, henchman! Fin dag i dag! Nice.
han. Du, vi gidder ikke bli hittet av de her. Skjøt den tingen der tok så mye damage. Du, jeg kan ikke åpne den kista der på grunn av setting som... Nei, det kan ikke jeg. Vent, jeg skal skifte til Billupro. Det er litt cringe. Nei, jeg skulle ikke skifte av den. Du, det står en kid utenfor av Gilbert. Åh, det er skummelt. Er det minispear? Åh, big. Custom. Custom sheet. Herregud, jeg tror det. Vi må ha helikopter, da. Oi, herregud, et helikopter. Det skal ikke more. Lock, lock. I'm a shilala lula la aloha pa. Dude, they're kids! Lay, run! Oh, son, I think... I think we must have that thing off. That aim guy, or else we must have the original self before we can't see it. I bought that kid. Skippet. Jeg er oppe da, sa han. Åh, shit. Ja. Så shit. Åh, du, de er to! Ja. Jeg må komme meg til vannet. Nei, jeg lever. Jeg vet, vi er ikke akkurat nærme på andre. Nei, det kommer jo på. Åh, faen, de går for meg, Luke! Luke! Kom med. Du bør komme som et esel. Åh, Jesus, da. Det er ikke World Cup. Åh, herre jævla homo! De har burst, de har pump. Pass deg. Jesus, da. Hvordan? Hæ? Jeg pika ikke engang. Ok, Martin og de... Åh, begge to har gode tech. Nei, en av de har gode tech, men en av de har gode tech. Kanskje det med at Metro kom i gamet mitt også? Nei, du! Hvor lov var han? Jeg skjønner bare at Metro var i gamet mitt. Ja! Om kids og døde. Nei, Martin. Martin og dere er døde. Sånn, du har streamen min oppe på mobilen din, Lucky. Ok, men da kan du bare si hvis noen kommenterer. Hvis det var det, jeg må gå inn på masse greier. Jeg må gå og finne meg noe mat, jeg er sulten. Det sa jo du hele veien, Tommy. Å, de lever. Shit on kids, naturlig. Jeg bare tuller.
Martin Rock Tobias her ennå. What's up, Diggity Dogs? De klare. Ha, de klar. Ok. Ok, Martin, Nico. Klar, ferdig, gå. Ok. Ok, Martin, Nico. Du må ha på stream din. Klar, ferdig, gå. Nå. Okay. Det er slik går. Hvor Mehmet pakker bein, så det stiger vi til Bausch. Jeg tar gutta mine, Mehmet, opp de hjermen og stig, slapp en fis. Jeg er på vei inn i runde, Martin. Og Nico. Og Martin, hun er i livet. På labre. Oh. Jeg får ikke spilt noe galt, det er bare en måluke. Det er ikke helt. Mer enn en måle, faktisk. Ok, hvor mange er det i runden, deres? Og så er det 98, og han kommer fra... Som Pleasant-ish. Pleasant, sure. De skriver jo ingenting. Igjen. Det gjør du alltid. Ja, det gjør jeg alltid. Nei, jeg finner i alle fall sånn 8 lamer til dagen. Det er lønnspill. Trying to bitch me. Han lyver. Det var han kidder. Der. Ja, takk. Jeg vet hva han er i øvrig. Og du går på lama. Nope. Eller, jeg gjør det nå. Ja, jeg hadde tenkt å gå folk opp. Jeg trenger mats, jeg trenger shotgun, jeg trenger alt mulig. Det ligger en SMG her i nærheten. Ja, takk, det var fint. Men jeg trenger sjokke! Gimme dem toes, buddy! Yeah! Gimme dem toes! Så jeg får av hvis du finner et ekstra shotgun. Ja. Oh. Nei, men jeg fant en launchpad. Som jeg må gjøre etter sånn. C4s, woohoo. Åh, jeg skjøyte andre mennesker.
Yes, tack. Nu kan man rusha folk. Let's go. Jeg har en launchpad. Du og meg kan få litt ammo. Nei. Lucky. Kan du trenge ammo til? Ja. Eller burst. Hvor mye du har? 29,0 ekstra. Ja, ah, da får du en, så har du 30. Lucky! Du er så jævla frekk. Kan jeg please få? Hva du vil få? Jeg gjør ammo! Jævla homo! Løp! Gi meg den! Nei vel. Jævla drittsekk. Yay! Nei! Nei! Ok, her er meg inn i det. Nei, jeg fikk, jeg fikk. Ok, du kan få litt til da. Jeg dropper deg 40. Woho, du kødder ikke. Jeg fikk en lykke frykt, det er jævla dritt. ok, her da, siden jeg har deg en lykke. Nei, jeg har nok. 39. Jeg lover. Online sjalmer, sier meg sjalmer. Yeah, du lovte også. Ja, jeg får litt match. Ja, Luki keeps his. Efter jeg. Kønner. Nei, jeg bare splitter i det her. Salen mitt. Åja. Pum, pum. Jeg har 500 metall. Herregud! Jeg hadde 200. Jeg hadde 500 selv. Splitt igjen. Nei. Jeg går ikke gjøre, mor. Nei vel, jeg går i stormen. Skal du ha det? Stikker ut i stormen. Du, jeg splitter du jo. Ja, det er sånn vi liker det. Ja, hvor mye mess har du totalt, sånn cirka? 400. Jeg har 300, 100, 200. Du kødde meg, men det ligger sikkert bra en metall der. Nei. Ha, seiker deg. Jeg har 1400. Ja, I know. Ok, men sånn, der må vi ikke kødde med duo-turnering. Bare kom jeg til turnering. Jeg splitter ammo, og så har jeg bare to reier nå. Bare jeg splitter ammo, jeg bare... Og så du bare dropper en, og jeg bare... Hva faen, jeg kaller med deg, du har ikke bare ett ammo! Og så jeg bare, jeg hadde bare to. Ja. Martin og Nico. Rare lyder. Martin! Kids. Hvor? Å du, skal vi være sånn folk som bare rusher nå? Ok.
Det er sånn vi ofte dør, fordi vi bare blir rushet. Men du har de her kids som skal få små... Du, jeg likte denne komboen her litt. Ja, det var litt sånn Disnuts-kombo. Oi, Tobi. Det var Disnuts. Vi må crounge! Crounge. Jeg ser de. Du må gå foran på venstre side her først. Hvem og hvor? Hvor ble han av? Åh, du, de fighter her nere! De fighter. Du, se, det... han der! Ja, han var sånn. Wait! Hit han 21. Cracker! Double headshot! Jeg gjorde trippel. Hit han ene 29. Skin er kjempebra. Ja. Ja. Han får rocket launcher meg. Hjelp! Åh, han hittet meg. Kom. Hvor er han? Det er de to. På meg. What? Hvordan får han inn det hittet? Du, de her er gad jo. Men jeg er mer! Bak deg! Jeg hittet han! Jeg knuste skillet! Ja du, kom og rest da! Du har ikke wallen her, så du må... ta gjennom til deg. Vent, pass deg! Fader, jeg har ikke råket han da. Jeg har, men jeg kan ikke droppe. Han fikk resten! Kommer det en ny kid! Steg! Åh, jeg ble kjøpt. Nydeligt! Det er derfor du er gitt. Kan du bare gå og reste? Ja. Bare må prøve å finne medkit til deg. Åh, shit, jeg har liten tid også. Hæ? Jeg synes ikke at du har en drikket Big Shield. Bare rest. Jeg bare løper rett ned. Kan du carry minis? Ja. Ok, nice. Jeg har 4 launch. Her. Ta to. Skal vi bruke en? Ja, jeg må bare... Jeg må bare finne det ut. Å nei, jeg kommer til å dø. Kom igjen, vi må launche kjapt. Bare launch du, skal vi. Det er kvart at vi må bruke begge launchene. Å nei, nei, jeg klarer det. Overlever du? Eller kanskje ikke. Hva er det om det er slurpfish? Det er en freaking slurpfish! Hvor lykkelig går det an til å være? To du miniser med deg? Ja. Jeg har en stack og to ekstra. Du, det er enda en launchpad rett her borte. Enda mer minis? Ja, så er det en placer launchpad her. Ja, det var det jeg mente. Shotgun minus. Enter launchpad. Ja, men du, det ligger skar eller noe sånt her. Nei, det er en rocket launcher. Nei, det er burst, oi. Hæ, hva farge? Du, det er skar! Åh, jeg når det ikke. Jo, jeg kan bare leave nå. Ok, jeg bygger base her. Selv om jeg ikke har noe mats, egentlig. Vi må finne en cozy, jeg har mye mats. Har du? Ja. Her. Takk.
Hvem finner en cozy? Der oppe er det to kister. Du vet, der. Ja, jeg skal bare ta kisten her først. Please, medkit. Du, det pleier å være en sånn fryseboks der. Åja, ja. Åh, bandis. Let's go. Let's go, medkit! Jeg bare tar det. Nei, du, jeg har medkit, Ja, om jeg streamer, men jeg har glemt det ut. Ja. Vi har vært litt for stresset. Jeg lover deg, hvis jeg finner en big shield her. Du er ikke sikker. En flopper, jeg tar den i stedet for en mini. Jeg har 6 minis på meg. Åh, oh, du, det er en heftig bullfight her. Ja, men det er bra. Er det ikke bra? Jo. Jo. Jeg tror ikke han får sånn 2-3 kills. Nice. Hvor mange kills har du? Vent. Jeg har 1. Martin og Nico, om dere dør. Nei, det er en ting som connecter det. Ok, kom. Jeg vil ikke at du skal være alene. Nei, de får komme seg ned. Shit. Åh, oh, herregud. Hva ble du leis fra? Nei, jeg ble skjød. Åh, du, de har 5. De har 15 igjen. Hva er rocket ammo? Om jeg har rocket ammo? Nei. Men du, om du har en launchpad igjen? Ja. Jeg har 2. Åh, herregud. Ble du hittet? Nei, jeg bare ser folk. Og så skyter de på meg. Åh, oh, 55! Åh, oh, 55! Var det en kidnapper da? Nei, nede! Ja, men se kidnapper der også. Åh, oh, herregud da. Oh. Han glider, han er launchet. 51! Hittet han 21 blue. Rett opp her. Teammate er launchet. Åh, han er ikke dårlig. Pass deg, pass deg, pass deg. Så han er heavy snipe. Ja, han er heavy snipe. Åh, andre folk skyter på han også. Jeg skjøter han ned. Eller så hoppet han da. Han er greit. Cracka! To gang! Nydelig! Ta pumpen! Du, tar den, flopperen! Åh, oh, let's go! Og så har jeg minisong, vet du. Du, om han hadde tak... Det er nydelig, jeg tar takken din, jeg. Du, der kan vi vinne. Vi kan, men vi må ikke... Da vet vi at det er hvertfall en solo-game. Åh, oh, der! Er det en kid, da? Jep. En eller to? Ok, det er en. Spann han med, jeg! Spann han med, jeg! Han lever! Han lever! Pisa! Du, kan jeg ta jungle? Pisa! Ja, ja. Pisa! Det er så veldig etter. Om du hørte stemmen min, pisa! Åh, oh, det snemmer! Om du hører stemmen min. Pys! Hva film var det? Har du vært med meg nå? Ja. Åh, oh, kraftig, ass. Enten så har du blitt et esel, eller så var du et esel. Jeg vet ikke. Ok, da oss to mot to stykker der, og så er det to andre som ikke vet. Pixel til deg, let's go! Du, de fighter, let's go! Ser det? Nå skal vi ikke dø. Cracker han? Du, det er en bot. Ikke dø. Du, de stikker opp.
Eller hei! De launcher. Hift, jeg hit den. Jeg hopper på launchen. Ja, de hadde placet to launch. Stikker der. Ah, du, jeg ble leis. Da, jo. Jeg ble leis på teammaten. Vent, jeg må bare ta en mini. De er to stikker her, jo. Hans, du ble skjøttet på var soloen. Var det solen? Ja. Han var 15! Hittar du han? Ja. Har du hajt? Jeg har trikset. Ha basen hans. Du, jeg gjorde trikset på han også. Gjorde du? Du, det her bare med vinner. Tre flappers. Du, det er bakfra! Jeg tror det er to solos. Eller? Ja, det er det. Bakfra. Hvor? Bak metallen min. Men du, det launcher borte av American Show. Ser du han? Åja, oh, ja. Han tifer piker og er sykt god på deg. Skal du ha minis? Åh, oh, nei, de er ikke to solos. Er det ikke? Nei, de... Åh, oh, faen, jeg har 1 HP. Du må heal han kjapt med flopperne dine. Jeg har ikke floppers. Åh, oh, da må du hente de. Ja, I'm on my way. 63! En flopper og to floppers. Du, oh, hold! Jeg skal bruke heavy. Heavy sniping min. Jeg også er heavy. Jeg dropper grappler min bare for et sekund. Jeg skal bare... Er du klar? Vi skal... Double snipe! 3, 2, 1, go! Nei! Nei, jeg ble skjøtt på den her. Jeg ble skjøtt på bolt. Hitt den andre, 115. Hitt den andre, 37. 67. 37. Nokka den ene! Det er bolten igjen! I know. Det speiler ut. Det bolten igjen. Ei, han går for hei. Nei, det gjør han ikke. 115. Dingen! Han er dritlow! Let's go, Lucky! Hvorfor? Jeg må så ei. Meg og deg kommer til å vinne duoen i dag. Enkelt greit med deg. Nei, vi gjør ikke det. Nei. Åh, let's go. Er dere død nå, Martin? Og Nico? Men du, det er bra game da, Lucky. Men må bare... Er de? Ja, ja. Let's go, da! Maie! Maie! Jeg lover deg, det var sikkert Martin og Rin. Nei, det var ikke da, jeg var ikke da. Ok, bli ready, Lucky. Ja, jeg er ikke tilbake igjen nå. Ja. Ok, sånn. Ok, Martin og Nico, dere kan bli ready nå. Nei. Hør. Ok, Martin og Nico, dere kan bli ready nå. Bli ready. Men jeg har ikke endret det da. Men du, det var... Åh, hvis vi spiller sånn i turn igjen. Åh, lud! Der blir de folk... Eller hvis det hadde vært arena! Arena! Da hadde du shaket, så hadde du
pika for mye, så hadde jeg blitt sniper, så hadde jeg blitt stresset, så hadde en kids rocket redde meg ut i stormen, så hadde jeg eksplodet meg selv, hadde jeg C4 på rocket launcheren, så snudde han vei, så gikk jeg inn i zonen, så drepte meg den siste kiden, så fikk med null kill victory. Vi drepte han med stormen. Ja. Det hadde vært kult. Ja. Ja, du husker den der, den stormtingen. Åja, ja. Hvor mange er det hos dere, Nico? Nico skrev ikke samme. Hos oss er det 100, og han kommer fra The Shark. Ja, men... Nei, men stikker så alltid. Skal vi ha sånn at vi bare pusher igjen? Ja, ja, det fungerte bra da. Jeg likte hvordan jeg rebootet deg i salt, de som bare fire launchpad. Ja. Hva skrev Nico eller Martin? Jeg vet ikke. Er ikke du på streamen? Jo. Kom ikke i samme game, skrev han. Ok, det går bra. Brickhouse, brickhouse, brickhouse. Ja, brick. Du går for den kiste, og jeg går for den kiste. Ja. Yes, han kiden stikker ned, men får kysten for oss selv. Det er bedre hun har noen kister enn å bare... Yes, jeg... Jeg har en pist! Han kommer på deg! Hva han der. Hadde? Du, siden du master grenade. Master grenade. Hva kan jeg ikke kalle deg da? Grenade master, ikke mester granat. Kom en kid. Åh, han er innbort jo! Jeg hadde kjempelå, Tobi. Tobi. Han er inne i busken, han har to liv. What? Jeg så kjempelig! Han hadde ikke to liv, han hadde ti liv. Se! Jeg så kanskje! Han er en bar... Hvor han er? Se nå, se nå! Jeg har gått tilbake til Loppy. Se! Jeg kan ikke se, men ja, sikkert. Wallah, wallah, inshallah, si wallah. Gi beskjed når dere dør, Martin og Nico. Åh, de dødde! Nei, de dødde! Me døde. De døde. Ok, bare bli redd i Luke. Jeg gleder meg til deg med å komme ut, for jeg kommer til å kjøpe det. Du har ikke nok V-Bucks, Rip. Jeg skal få 1000 av pappa. Eller starterbacken. Eller starterbacken. Siden han skylder meg, vet du. Ja. Ok, Martin og Nico, er dere i lobbyen? Skriv i chat. Åh, jeg gleder deg. Ja, ok, dere er i lobbyen. Ok. På klar, ferdig... Gå! Bli ready! Bli ready! Bli ready! Nå. Jeg må bare gå og finne meg litt. Marsj! Jeg gleder meg til Tobias skal få Dynamo skinne, da kan vi være svettig duo kombo ny, til i duos køpp, bare pra pra pra. Hva, Tobi? Ja? Hva mash? Jeg skulle egentlig si hash. Betyr det på labo, men ikke at de det? Nei, det var litt chips. Hva
hvor mange er det i gamet dere? Å, Martin! 96 med år. Hvor kommer bussen ifra? Hvor kommer bussen ifra? Oh, yes! Kommer han fra Misty? Kommer han fra Misty? Let's go! Hvor skal vi lande her? Tobi, blokk skjermen din, så de ikke... Ok. Vi lander Sweaty Sands, alle sammen. Land Sweaty Sands. Skriv i kommentarfeltet hvis dere lander Sweaty Sands. Hvem det er? Er det Nico? Det er Nico, tror jeg! Og det er Nico! Nå er Nico kommet bak der! Ja, det er de også! Jeg tror det! Oppå der! Kan dere skrive hvor dere lander? Vi dreper dere ikke hvis dere går og skriver hvor dere lander. Please. Jeg er blå, takk. De skriver jo ingenting om hvor de lander. Ja, men det er jo delay, Lucky. Kan dere skrive om dere lander i Sweaty Sands? Litt hus. Hva liksom det? Nei, men lander dere Sweaty Sands, eller hvor liksom? Du feite. Nei. Hjerte shotgun skulle du ha da. Kan dere skrive i kommentarfeltet om dere... I guess not. Lighthouse. Åja, Loki's Lighthouse. Om det er nærme The Shark. Åh, Tobi, det kommer folk på meg. Kom an. Finally kom i samme game. Det hjelper litt med chips. Vars. Har du shield? Ja. Oh, de har rocket! Kan du komme ned her? Tobi? Edit! Jeg har en annen kid på meg. Nå skjer det med Mats, jeg kommer ned. Ja, kom her. Prøve. Jeg trenger den miniser. Åja, nei, jeg hadde ikke med! Oh my god... Vent... Kom... Det ligger minis der borte. Kan dere skrive i kommentarfeltet om det er nærme The Shark? Nei... Hvordan vet du det? Kommentarfeltet hvor de folk og ekspektet er hen. Tobi, du kan snakke litt, jeg kan ikke si alt. Ja. Hvor er de folk og som drepte dere? Det er trist at du er døde. Når vi først kommer inn sammen. De skriver jo ingenting. Ah, shit, Tobi. Samme sted som oss, folkens. Dere må ikke lande en annen plass, land samme sted når dere først klarer det.
Ok, gi beskjed om dere er i lobby. Ok, de er i lobby. Er de i lobby? Ja. Yay, 69 kommentarer. Ok. Ok. Bli ready på klar, ferdig, gå! Bli ready, bli ready, bli ready! Nå. Når dere er i samme game som oss, må dere lande samme plass også, da. Fortnite is ass. Bassassin. Utfordringspakke. Bassassin. Bassassin. Du kan ikke se at vi ikke er sammen når vi ikke kom til. Ja, det var liksom din. Ellers kan det være at de allerede er i et game, men da er de trygt redd i alt for tidlig. Tror vi, skrev Martin. Det er sånn, da blir det for tidlig til å... til å... ingenting. Hvor mange er det hos dere hos oss? 95. Ja, ah, men ikke samme. Mistig. Mellom dette huset her. Herregud! Det kommer bare en kid her. Fakker han da. Nei, jeg skal ikke skjøke. Han tok alt jeg hadde ute med i armen. Han er one shot! Literally. Literally one shot. Ser folk. Hjelp, jeg blir bare kjørt. Eller ikke. Du, Tobi, du har mye bedre aim uten den sikte tingen. Solo? Nei, du solo. Jeg ble leise av han kiden som drepte oss. Martin, Nico, blir nok med 2 mot 2 i kreativ. Tror de sier nei. Bare følge på meg. Ja, han skrev ja. Ok. Luke, Regid. Ja, ok. Jeg har det liggende klar. Men du, Martin Nitto. Vi skal få Dynamo. Hva er pickaxe nå igjen, Candy? Ja. Du, de kommer til... Dette meg til topp, vi skal få deg nå, Mo. Ai, ai, Martin.
Nico tenkt å joine. Har Nico. Står han med en tur. Nico Deb. Meg og Luki kom til å snakke i gruppa sånn at dere ikke hører. Å, herregud. Hello. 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 It is me, Martin. Yeah, I know. Skal Nico joine? I don't know. Nico. Hva sa han da, ville han ikke? Vel, jeg skal snakke med han på gruppe. Vel, oh my god. Luke, jeg skal meg og deg. Martin. Meg og Nico kom, nei, meg og Luke kom til å være i gruppa sånn at dere ikke hører hva vi sier utenom på stream da. Hell Martin, please. Hei. Du spammer. Hva så? Luki, gruppa. Hei, Nico, vi skal være i vår gruppa. Luki, gå på gruppechat. Luki. Ok, let's go. Å faen, du mobilen min dirrer sånn at han dirrer av hele greia. Let's go. Å faen, du mobilen min dirrer sånn at han dirrer av hele greia. Å nei, de kan jo ikke høre meg nå, så det blir veldig lett. Martin, Nico, hvis du ikke ser på stream, vi kommer til å spille boxfight. Duo-tournamenten om 3 timer. Nei. Ok, da stikker jeg og dusjer om en time, for pappa med hans regler at du må alltid dusje før du går til mamma eller pappa. Så jeg må, da dusjer jeg bare sånn at jeg ikke må dusje midt i tournamenten. Skal du til mor i? Ja, jeg har bare vært hos pappa i helga. Og hvorfor er det sånn? Egentlig skulle jeg ha vært hos pappa hele uka, men siden han jobber, og barnehager og skoler er stengt, så kan vi ikke, hvor skal vi gjøre Mikkel da? Så derfor har vi vært hos mamma. Ah. Ok, Nico, Martin og Luki, kom. Jeg regner vel med de ser på stream. Oh my god. Jeg fikk en snap av noe. Final box fight. Anders, ikke nå hvis du ser. Ok. Hvor Nico ble jeg? Nico Liva. Nico Liva. Hvorfor Liva Nico? Martin. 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 Ja. Hallo? Liva Nico. Han gjorde mitt uheld, sa han. Åja, ok. Men om du ser på streamen... Jeg forklart du ser på streamen. Ja, ok. In the world. Men du, jeg tror vi må gå inn sånn en og en. Først Luki, så Martin, så meg og så... Du må bare bytte av Teams. Åja. Martin, hvis du ser på stream, du og Nico skifter til team 2, når Nico joiner nå. Ingen start game. Nico gidder ikke være med. Skriver han det? Hva? Åja, Martin skifter team til team 2. Nico! Av Martin. Nico. Martin. Martin.
Nico, team 2. Okay. Ja, let's go. Nico. Lucky. Ja. Du vet hva vi gjør. Oh shit. Stairs are in the right. Shut up. Shit, det er Martin 120. Nei, Nico er det. Ja, Martin er her. Oh my god. Nei, vent. Klar, 3, 2, 1, go! Hit den! Hallo! Nydelig! Det her wagers, Lucky! Og hvis dere ikke vet hva det er, Martin, at du betaler for... Eksempel, hvis vi sier en veddemål 10 kroner, så må begge to betale 5 kroner hver. Og de som vinner, de får alle 10 kroner. Men vi gjør ikke det. Nei, vi gjør ikke det. Eller hvis dere vil, så bare skriv i kommentarfeltet. Hey, Nico pusher! Toxic, jeg glemmer ut av og til. Bare gi beskjed hvis dere vil ha. Bli når du blir. Jeg. Gamer. Pass. Oppsakki. Fikk en! Det var 200 på meg. Jeg! Du tar den. Ikke la en finisher. Ja, jeg har nok av Martin. Enten så dreper han, eller så går du for res. Heal med slurfish. Nei! Han var one shot. Bare... Finish to be. Finish to be, Nick. Nei, jeg bare respawner. Hva er den lysende greia på Nico? Sykt rødt. Nei, det er Martin. Ja, men det er den der trailen når de går ned igjen. Jeg kommer bort til deg. Kom her, ta veggene. Hit er Martin 70. Nico er drittlopp! Nei, Martin! Nice dodge, slutt! Nydeligt. Åh, de vant nesten den. Jeg har 35. Sunn der, boys. Skriv ikke... Utrolig at man wagerer folk. Ja, jeg kan gjøre det. For eksempel på Snap. Nei, oi, sorry, boys. Så vi bare legger fotballen vekk. Tobi, følger du med, ikke? Unnhelge, det vi holder på med wagers nå, så du må finne deg en duopartner. Jeg kan ikke komme. Bak på noe, to på noe sted. Jeg har kjøpt bak deg, han har 98 liv. Hva er han? Noen som... Hva skal jeg skrive? Noen som vil... Hvordan skriver vi wager? W-A-G-E-R. Jeg er sikker Martin, jeg er sikker Nick. Igjen? Nei, jeg stikker Nico denne gangen, tror jeg det. Nei, jeg har Nico. Nei, jeg har Martin. Jeg har begge to! Nico er kjempebra.
av veggen. Jeg tror jeg har Martin. Av veggen her. Ned her. Martin! Martin! Det er Martin! Du, Martin! Sunn! Sunn, Martin! Det der skal du ha. Det var nærme. Hvor mye vi må til? Vi har vel egentlig mot teknikk sett. Sahim. Åh, Sahim. Ja, men han har ingen å være med. Jeg vet ikke hvem. Han er under oss. Det er mitt. Har han? Ja, vel, han... Dame snakker ikke. Hvordan? Noen av de lever. Nei. Hey boys, vent! Ikke drepp, ikke drepp! Jeg må fikse noe. Yes, jeg har to vegger her. Hallo, de bor jo på deg! Hva det var viktig? Martin, du kan fighte meg, men ikke Tobi. Hvorfor kan ikke jeg kikke folk? Nei, jeg kan ikke... Anders og Sahim Liv. Egentlig så burde du ha fått lov å resse av meg. Ja, men jeg har det uansett. Ja, du har det. Ja, jeg vet det var toksik, Martin. Jeg vant med. Ja. Så det gikk så partlig da. Jeg stikker høyre. Jeg stikker venstre. Jeg vet ikke hvem som er. Jata. Jeg har Nick. Jeg har Nick. Fikk Nick. Skjønn Nick. Jeg skal hoppe inn i basen til Martin. Ok. Ok, dere, si at Wager de får en gift. Du, Nico! Nice! Nico klarte 200. Åh, Nico, skal du være så toksik? Du, når du dreper noen lykke, vær så toksik så du klarer. Hva gjør det? Take the L. Elf. Hvis dere er toksik mot oss, så er vi toksik mot dere.
Ja, du! Einar, de fikk inn en titt. På meg. Nei, å faen! Jeg må stoppe. Du, vi burde bare ta han Dani og han pro-player og han major oss. Ja. Det hadde vært litt løye. Ja. Av veggen. Ok. Maya. Streak. Hvor skal du løse det? Fikk jeg ikke sett den. Jeg fikk han før. Streaken? Ja. Jeg fikk, vi fikk han samtidig, bare jeg åpnet han ikke. Ja. Ok, jeg vet ikke hvem jeg har på meg, men jeg har en kid. Jeg har en kid på meg. Jeg har Nick, jeg har Nick. Fikk han. Oi, sant. Shit. Ikke gjør det. Det er et eller annet galt med meg. Jeg har tics. Sorry, sorry. Tics. Ok, men du bytter. Vil du prøve Martin en gang? Nei, du. Martin er der. Ja, men det er jo... Jeg pleier jo å ta Martin. Du pleier å ta Nico. Ah, Martin! Oh, jeg fikk han. Jeg har tatt sånn 70 nypå. Nice. Det var så fint. Det var rett før jeg skulle danse da, men stoppet jeg. Bro, så trist. Så kommer Tord alene. Hei, hei, vi vil wagera! Hæ? Jeg ba, hei, hei, vi vil wagera. Wagera. Jeg tar Martin, jeg tar Martin. Oh, wow, vi har den taktikken nå. Ja, ja. Det kan gå. Da fann du 70. Åh! Oh, du Martin har 10 liv! 10 til 7 liv pluss 50. Jeg tar 66 white og 100. Han tok en slurfish. Han var 60 liv. Åh! Oh. Sunn boys. Dere gjør det bra da. Men tenk hvor mye... Du kommer alltid med denne jaren siden det var bra, bra, bra. Men du, Martin, Nico, dere gjør det bra. Tenk hvor mye vi spiller i forhold til dere. Ja, det er sant. Martin spiller jo nesten ikke Fortnite. Nei, akkurat. Til det. Og Nico har bare begynt å spille etter koronaviruset. Så, oi! Nice, Nico! Oi, sant! Jeg ble blæst der. Oi! Oi, sant, du er i det! Men du, for å være helt ærlig, de gjør det bra. For å ikke spille så mye. Du, Martin, si det her til Martin at han er sykt bra i meg i år. Martin. Og I'm a pump. Martin, Nico, si det her til dere. Nico, du er sykt bra i med pumpen. Og det mener vi. Og Martin, du er jævla bra i med blå i år. Det skal du ha. Det er meg og deg. Fuck, skjønn, jeg får den der veggen hele tiden. Nico, du irriterer meg. Åh, oh, det var så vidt jeg tok! Jeg hadde 1 HP! Vi drepte de samtidig, what the heck? Nei, jeg knocka Nico først. Jeg hadde 34 liv. Jeg hadde 1 HP, så klart jeg tar han. Ok, jeg tar Nico. Nei, ok, jeg tar Martin. Nei, du ser de vinner. Det er ikke så farlig. Jeg redder
Det ligger to slurpfish der med Nico. Er Nico død? Nei. Nå vann du. Oi! Martin! Nei. Hva er det slurpfish altså? Åja. Oha. Martin! Det der skal du ha! Håper du hører det. Nico, herregud! Åh, det er det syke kløtsj! Åh, det der er nice. Det skal jeg ha. Martin bare, yeah! Åh, takk! Fart du redd? Åh! Aim mot meg, ja, by the way! Ja, jeg går! Åja, du hadde nok av Nico! Nico skrev, Du, du må ha wager fight! Squad mot squad! Med fire mot noen! Hadde ikke det vært gøy? Wager on bed, kissa! Hitta Martin med 30-66. Litt! Jeg hoppet inn i basen og så tog den kampen. Det kan være farlig det. I real life. Men det er jo ingen andre som har svart på Wager, og Wager, så... Hvem som åpner han, da? Alle, tror jeg. Ei! Martin! Martin, chill! Nico! Martin! Jeg synes synd på dem. Det der var så bra spilt av dem, altså. Det er så vidt at vi klarer å ta dem. To bidder du skjorte dem. Ja, du. Vi har bare flaks akkurat den runden der. Det var... Du, vi burde... ...wage en squad eller noe. Oi, Nico! Nico, to trupper. Heal. Jeg har 3 slurpfish. Oi! Soon. De spiller bra, da. Jeg tar Nico. Ok, jeg ligger jo litt på. Det som gjør til meg er at de kan se på streamen. Fikk Nick. 40 på Martin. Legger den ut på den. Vi tar Eko. En gang. Men først tar vi bare vanlig duo-wagering. Og så tar vi squad-wagering. Tar du Eko? Ha Martin! Ha Martin! Nei! Martin har 10 liv! 10 liv, Martin! Åh! Martin! 100 liv. Åh, Martin! 17 liv! Martin hadde 13
Nei, 17. Ja. Herregud, Nico har spilt mye Fortnite i det siste! Please, kom og hjelp! Hei! Nei! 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 Åh! Nå må vi kjerpe oss her. Dette er ikke gøy. Vi kan tri... Først duo, så trio, så squad. Jeg tenker for eksempel, meg, deg, Theo og Sondre. Ikke se. Nei, du! Hey, kan du holde? Kan du holde? Toddyboy. Jeg glemte det han er med i klanen i dag, helt klart. Ja, jeg går ikke. Men vi har jo i hvert fall en mimer i klanen. Nei, Toddy. Toddyboy. Martin, stå! Hitt er 90. Nei. Ha, Martin! Nick må kjempe bra. Jeg har kjørt, jeg fikk eksamen. Ok, han får ikke liv også. Han er her oppe. Shrimpfish! Nei! Herregud. Jeg trodde jeg holdt pumpen, og så holdt jeg en glede i haren. Ja. Hvem vil du gå for? Jeg kan gå for Martin. Nei, jeg går for Nico, siden jeg går alltid for Martin nå. Ok. Det er Martin. Mye. Nei, 60. Fikk en. Jeg hadde... By the way, Martin, du har med meg. Se til Martin at jeg hadde 1 HP. Martin, han hadde 1 HP. How you doing? Well, I'm doing just fine. I'm lying. I'm good. That's fuck. Føler du deg bra eller du går i form? Det er Martin 40. Fikk en! Åh, Martin! Begge to har med meg. Ok. Gå på bort. Oh, wow! Åja, oh, Martin står og spammer. Nico går seg av for. Vær forsiktig, Nico. Vær forsiktig. Hvem sa det best time? Aim. Da må jeg ikke si at det var deg, siden du...
Vant. Yes, it was. Er begge to på deg? Jep. Ok, vent. Kan jeg prøve å ta deg unna, alene unna at du kommer? Kan vi prøve alene? Eller? Jeg kommer ikke, jeg står bare. Åja, jeg kunne skylde på Martin. Du, pickaxe! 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 Oppå deg! Ja. Yay! Hei! Det er ingen som ser på lenger. Men med 81 kommentarer. Nei, ikke drepp! Jeg skal fikse noe. Jeg skal prøve å spille uten, siden du sa at du har mye bedre aim da. Ja, du har det! Det er low-key, sant? Nå stoler jeg på deg. Jeg klarer ikke hit! Da, oh ja, det var såpass mye bedre. Det viser... Jeg klarer ikke! Det var såpass mye bedre. Du ser ut som jeg spiller Call of Duty. Herregud, hva næst du spiller ut? Nei. Jeg vil prøve å spille med trikant, Lik. Ja. Den... Å, det var gode tider, man. Jeg har trikanten på. Herregud, hva er det her? Hva er det man har spilt med i gamle dager? Den er sikkert bra enda. Knuste skille opp Nico, han har ti liv! Oi! Men du, det er nasty med den trikanten der også, føler jeg. Den er nasty bra. Ja. Skal man bruke det originale Fortnite-siktet, eller skal man begge deler? Jeg kommer vel til å bruke litt begge deler. Ja, jeg også. Det jeg skal prøve å utnytte på. Ha veggen til Nico. Ah, Martin! Martin, jeg klarer ikke. Å, jeg klarer det i alle fall. Martin. Forbi, pass deg. Jeg greier det. Ok, sånn at de ikke skal drepe meg. Martin, Nico, ikke drepe Luki. Nei, da må jeg bare klare meg alene da. Jeg skal prøve å finne ut hvordan du tar originalene for å fikse det. Recycle. Da, nå har jeg det av, nå har jeg bare trekket meg. Trash! Åh, 200 på en brett i hånden på Nico. Jeg synes... Åh, han på meg! På meg! Jeg synes ikke prøve det sånn skikkelig. Jeg følte ikke jeg likte bare det siktet. Jeg føler meg har det normale. Wait, Renegade, Renegade, Renegade. Vi begynner med denne, så har vi 35 minutes. 35. Jep. Åh, Nico! Nei, nå. Nico sitter i med pump, jo. Jeg synes om trikanten er ingenting. Ok, kanskje jeg likte det litt. Okay. Det var f***ing. Jeg tror det blir denne fremover.
Fortnite siktig då? Ja, men jeg bruker to. Ja, men prøv å få en sikte. Ok, da må... Gå inn på den... Ja, nå ser det... Tre settingen, så reet seg på. Ah, Nick har gitt opp. Å, nei. Åh! Åh! Trippel headshot uten å sikte! Oh my gosh! Ida, only headshots! Only headshots! Oh! Men jeg tror jeg vil holde meg til... jeg vil ha to uten Fortnite-sikt. Ja, det er det jeg har til eie. Hæ? Oh, jeg gikk feil vei! Nico har bare gitt. Fem minutter stikker jeg og dusjer. Just kill me, man. Vi kan spawn Kisa sine venner, vil du... Reach Ross. Er du med på det? Hvorfor Kisa? Altså meg, deg og Theo og sånn, for eksempel. Åja, nei, det var ikke en match. Men kjell, vi skal rage wager av for. Det finner vi ut. Jeg tror jeg bare stopper streamen nå.